Ja, da skal vi begynne på eksempel 35 om seriestørrelser og dynamisk produksjonsplanlegging, som da ser ut til å være litt utenfor det vi har vært gjennom. Det er altså en bedrift som skal planlegge produksjonen for kommende halvår, og den bedriften den vurderer å droppe produksjonen i enkelte måneder på grunn av at det er kostnader med setup, slik at de kan spares en del faste kostnader ved at altså legge ned noen måneder og så drive for fullt noen andre måneder. Hvis det da ikke er produsert tilstrekkelig for lager i tidligere perioder, så vil det kunne oppnå stockout, altså udekket etterspørsel, som må dekkes senere. Saken er at det tillates ikke akkumulert udekket etterspørsel ved planperioden slutt, altså når halvåret er gått, altså utgangen av måned 6, så må vi ha dekt all etterspørsel. Så vi kan tillate udekket etterspørsel underveis, men i løpet av halvåret så må vi ha dekt alt sammen. Dette problemet kan modelleres som et nettverksproblem. Vi kan altså sette opp transport mellom noder, så videre sånn. For i stedet for transport over geografiske avstander, så kan vi nå modellere transport av varer over tid, altså transport av lager da. Og da kan vi ha måneden, måned 1, måned 2 og så videre, som nodene, og så kan transporten mellom nodene være lagerbeholdningene som fraktes fra en måned til neste måned. Men vi skal gjøre dette her forholdsvis enkelt og modellere som et dynamisk produksjonsplanleggingsproblem. Altså dynamisk betyr rett og slett bare at det er over flere perioder. Så dette her er da et eksempel på et sånt dynamisk problem, altså over flere perioder. Og da er det lagerbeholdningene som er, kan du si, transporten over tid her. Her har vi oppgitt etterspørselen for de kommende 6 månedene. Vi ser at den varierer ganske mye fra måned til måned. Kapasiteten, den svinger litt opp og ned fra måned til måned, den også. Men den kapasiteten er selvsagt avhengig av at produksjonen er klargjort, altså at vi har foretatt setup. Og her har vi setup-kostnaden, som varierer mellom 5 og 6.000 annet hver måned, ser ut til. Enhetskostnaden, altså kostnaden, produksjonskostnaden vår, har vi også oppgitt her. De svinger litt også. Lagerkostnaden, kostnaden per enhet på lager, varierer litt også over tid. Og det samme gjør stockout-kostnaden vår, altså kostnaden ved at vi nå har etterbestillinger. Det kan være tapt goodwill og etterbestillingskostnader og så videre. Så dette er kostnaden hvis vi da ikke leverer det som er bestilt, men må ta opp restordre for å si sånn, og så levere senere. Da taper vi jo goodwill, og vi får ekstra administrasjonskostnader og så videre. Så som sagt, kapasiteten er ikke lik i måneden, og det er heller ingen av de variable kostnadene våre. Og lagerkostnaden er proporsjonal med antall enheter som ligger på lager UB, altså i slutten av en måned. Så sier vi at lagerkostnaden er lik lageret vårt ved slutten av måneden, ganger med disse lagerkostnadene per enheter. Og det samme med stokkavkostnaden. De er proporsjonal med akkumulert udekket etterspørsel. På en måte negativt lager, for å si det sånn. Her er da stokkavkostnaden per enhet. Så får vi oppgitt at bedriften har ikke lager, og heller ikke udekket etterspørsel ved inngangen til måned 1. Altså UB måned 0, for å si det sånn da. Det er 0 i lagerbeholdning og 0 i etterbestillingen. Så det er det vi har oppgitt av data her. Symbolene bruker lille enn for antall måneder, store enn for mengden av måneder, altså fra 1 til 6 da. D til etterspørsel i måned T, Q til kapasiteten i måned T. Lille ST er setup-kostnaden ved å klargjøre produksjonen i måned T. Lille CT er den variable enhetskostnaden i måned T. Lille KT er da kostnaden på lager i måned T. Lille VT er stockout-kostnaden per enhet i måned T. Store ZT, det var altså akkumulert stockout, det vi har i etterbestillingen, mens store LT, det er mengden av lager UB i måned T. Vi kunne ha brukt Z og L som beslutningsvariabler. I mange formuleringer så opererer de med Z som
stockout og lager som beslutningsvariabler, men vi skal forenkle litt, skal vise begrunne hvordan vi kan forenkle litt. Så vi skal nå bare bruke mengden XT, produksjonsmengden i måned T som variabel, YT selvsagt, sette opp i måned T, som er da en binær variabel som er 1 hvis vi har klargjort produksjon, og store MT som er mengde salg i måned T. Så det vi skal gjøre er altså å bestemme om vi skal produsere i en måned, det vil si altså at vi har klargjort, har binærvariabelen yt er lik 0 eller 1, og hvis den er lik 1 så kan vi produsere, da kan vi produsere en eller annen mengde xt som vi skal bestemme, og vi skal også selvsagt bestemme hvor mye som vi kan selge i måned mt. Og så er da kluet her at når vi har bestemt salgsmengden her, mt, og produksjonsmengden, så kan vi beregne lagret. Da vet vi hvor stort lagret er. Og da kan vi også, når etterspørselen er jo gitt, og da kan vi også beregne udekket etterspørsel. Så lagerbeholdningene og udekket etterspørsel, altså etterbestillingsbeholdninger for å si det sånn, de kan vi beregne når produksjonsmengden og salgsmengden er bestemt. Da kan vi bestemme disse her. Så vi trenger strengt at ikke ha dem som variabler. Vi kunne selvsagt hatt den som variabler, men det er altså overflødig. Så lager og stockout skal vi altså droppe som beslutningsvariabler. Målfunksjonen vår, i og med at det ikke er oppgitt salgspriser her, så kan vi ikke beregne totalresultatet. Hvis vi husker tilbake til eksempel 10, så så vi at vi egentlig ofte skulle ha maksimert resultatet. Det burde vi nok her også, men vi har ikke oppgitt sånne data. Så vi får ta det nest beste, nemlig å minimere kostnaden. Og da er kostnaden fra produksjonen, her er enhetskostnaden per produsert enhet, ganger med produksjonsmengden, det blir produksjonskostnaden, for hver måned, disse 6 månedene. Så har vi setup kostnaden vår. Her er kostnaden per setup, og her ganger vi da med om det er setup eller ei. Og så er det da lagerkostnaden vår. KT var jo kostnaden per enhet lager, og LT er da lagerbeholdningen i måned T. Dette blir totalkostnaden fra lagret. Og her har vi stockout-kostnaden vår. Lille VT var da kostnaden per enhet stockout, og store ZT var mengden av stockout eller etterbestillingen. Og hvis vi skriver ut dette med kostnaden vår, da, så var enhetskostnaden i måned 1 2,5 per enhet ganger med produksjonsmengden i måned 1, x1. Da får vi produksjonskostnaden i måned 1. I måned 2 så var produksjonskostnaden 2,6 per enhet ganger med mengden x2. Så får vi totale produksjonskostnaden i måned 2. Og så videre. Så dette blir da produksjonskostnaden vår i måned 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Så gjør vi det samme for stockout-kostnaden. Ikke stockout, men for setup-kostnaden. I måned 1 så var det 5000 hvis vi klargjør produksjonen, altså hvis setup-variabel y1 er lik 1. Hvis den er 0, så får vi selvsagt ikke noe setup-kostnader. Så her har vi da totale setup-kostnader for 6 måneder. Og tilsvarende for lager. Det var kostnaden på 0,1 per enhet på lager, ganger med mengden av lager måned 1, tilsvarende for måned 2 og så videre. Så her får vi lagerkostnaden, og til slutt da stockout-kostnaden, eller etterbestillingskostnaden. Kostnaden var 1 per enhet i etterbestilling måned 1, så ganger vi med mengden som er av stockout. Så var det 1,50 i måned 2, ganger med mengden stockout i måned 2 og så videre. Så dette blir da totale stockout-kostnader, eller etterbestillingskostnader, at vi har tapt goodwill og ekstra administrasjonskostnader og så videre. Så det med målfunksjonen vår. Så hadde vi oppgitt at lagret var 0, så UB lagerperiode 0 var altså 0. Det blir da inngående lager måned 1, for å si det sånn. Det var en opplysning, så dette er da data vi har gitt. Så kan vi beregne lagret i seg neste måned. Og her kunne vi faktisk, i stedet for likhetstegn, brukt identitetstegn. Vi kunne ha brukt 3 streker her. Så sagt at lagret er definert som følgende. Lagret i måned T
er lik IB-lager pluss det som kommer inn på lagret, nemlig det som er produsert, minus det som går ut av lagret, nemlig salget. For dette her er strengt at det ikke er en restriksjon, men en definisjon. Vi definerer lagret sånn som dette her. Så dette her kan vi rett og slett si er definisjon av lagret vårt. Og så kommer altså det trikset vårt at når X og M er beslutningsvariabler, og dem er bestemt, så er størrelsen på lagret gitt. Derfor så trenger ikke L være en beslutningsvariabel, for den er allerede gitt ut ifra den SATO-variablen her. Når vi vet IB er lagerbeholdning, og vi vet det som kommer inn og det som går ut, så kan vi beregne UB. Så det vi skal gjøre er å ikke legge inn dette som en restriksjon i solver. Vi skal rett og slett bare legge inn en formel i regnearket. Vi skal bruke den formelen her i regnearket, og dermed bygge inn restriksjonen automatisk. Vi skal bruke den definisjonen her som en formel i regnearket, og dermed automatisk ta hensyn til disse restriksjonene her. Hvis vi hadde brukt et standard LP-program, sånn som for eksempel Lindo, så hadde vi måttet ha lagt inn dette som, da hadde vi måttet ha brukt L som beslutningsvariabel, og så hadde vi måttet ha lagt inn dette som restriksjoner i tillegg. Men når vi bruker et regneark, så kan vi faktisk ta oss den frihet og definere dette som formler i regnearket vårt, og dermed har automatisk tatt hensyn til restriksjoner. Og grunnen til det er rett og slett at vi kan se på dette som en definisjon. Og det samme gjelder da stokkarten vår. Der hadde vi den første her, en oppgitt data. Vi har oppgitt at stokkart var 0 når vi begynner. Så UB stokkart på tidspunkt 0 er 0. Vi har ingen udekket etterspørsel, så det blir da IB stokkart for eksempel, si det sånn. Og ny stokkart, stokkarten i periode 1 er da lik stokkarten i periode 0, altså etterbestillingen i periode 0, pluss nye bestillingen vår, demand eller etterspørsel, det blir da nye etterbestillinger, minus det som faktisk blir solgt, MT var solgt mengde. Dette er det som da blir dekt av etterspørsel. Og dette her er på en måte igjen en definisjon. Vi definerer stokkart til å være lik IB stockout pluss ny etterspørsel minus salget vårt. Og den differansen her utgjør da det som er nytt udekket etterspørsel. Så igjen så blir dette her da på en måte en definisjon som vi kan bygge inn som en formel i Excel og slippe å angi dette som en restriksjon i solver. Vi kunne, hvis vi hadde ville, ha operert med Z som en beslutningsvariabel, og så lagt inn dette som en restriksjon. Men det er altså unødvendig. Så vi skal ta den forenklingen og legge inn dette som en formel. Og da blir jo restriksjonen automatisk tatt hensyn til. Det som vi ikke kan legge inn som en formel, men som vi er nødt til å legge inn som en restriksjon, det er det kravet her. Dette her er jo et krav som sier at UB lager måned 6 skal være lik 0. Vi tillater, eller ikke i lager, men UB etter bestillingen, måned 6 skal være lik 0. Vi tillater ikke at vi har udekket etterspørsel når halvåret er gått. Så dette må vi legge til som en restriksjon. Den siste her, det blir et krav. Det er ikke en definisjon, for å si det sånn. Dette blir en restriksjon. Dette er et krav vi må legge inn i solver. Så dette blir da en restriksjon i solver. At Z6 skal være lik 0. Så kommer da kapasitetsrestriksjonene våre, at det som produseres i en måned må være mindre lik kapasiteten vi har i måneden, QT. Men den kapasiteten får vi jo ikke hvis vi ikke har klargjort produksjonen, altså hvis binærvariabelen YT er lik 0 her, så får vi også 0 i kapasitet. Så den kapasiteten QT får vi kun hvis setup-variabel YT er lik 1.
Og hvis setup-variabelen yt er like 1, så husker vi at i målfunksjonen så påløpte da faste kostnader, setup-kostnader. Så dette her er da linken som sørger for at vi påfører oss selv setup-kostnader i målfunksjonen. For hvis det ikke er, så kan vi heller ikke produsere. Da må x-variablene her være 0 hvis vi ikke har klargjort. Og det gjelder selvsagt for alle 6 månedene her. Så det er da kapasitetsrestriksjonene i produksjonen. Så kommer salgsrestriksjonene våre. Vi kan selvsagt ikke selge mer enn det som er etterspurt. Så salget vårt må være mindre lik etterspørselen i måneden, pluss eventuelt det som er udekket fra før, som ligger i etterbestillingen. Dette blir, kan du si, total etterspørselen da. Det er ny etterspørselen i måneden, pluss det som eventuelt er udekket fra før. Og salget må være mindre lik det der. Så dette blir da restriksjoner som vi må putte på i solver. Men hvis vi overskrider denne restriksjonen, altså hvis MT her er større enn den grensa her, så vil det ha som konsekvens at etterbestillingene blir negative. Hvis du har solgt mer enn etterspørselen, så får vi, i og med at vi nå hadde definert etterbestillingene slik som vi hadde gjort, så vil etterbestillingene bli negative. Så det vi skal gjøre nå i regnearket vårt, er ikke å føre opp den restriksjonen av 35,8 slik som man står, men vi skal rett og slett bare si at etterbestillingene skal være større eller like null. Det har samme konsekvens. Så vi kunne ha brukt den restriksjonen her, sånn som den står, men det er enklere å rett og slett legge inn en ikke-negativitetsbetingelse på set-variablen her, altså udekket etterspørsel, at den skal være større eller like null. For gjør vi det, så må nødvendigvis den restriksjonen her også holde. Og det samme gjelder jo at vi kan ikke selge mer enn det vi har tilgjengelig, altså at det vi har produsert pluss det som ligger på lager, det blir da en øvre grense for salget vårt, så salget må også være mindre lik det som er produsert pluss det som er på lager. Men igjen, hvis vi overskrider den restriksjonen her, altså vi selger mer, så betyr jo det at lagret blir negativt. For da har vi solgt mer enn det vi har hatt, og det impliserer et negativt lager. Så igjen så skal vi, i stedet for å legge inn den restriksjonen her i regnearket, så skal vi i regnearket kreve at lagerverdien her er større lik null. At lagret ikke kan bli negativt. For da vil også disse restriksjonene her være tilfredsstilt. Så vi skal altså forenkle litt, så to siste restriksjonene, og bruke ikke-negativitetsbetingelsene på lager og stockout. Så sa to siste 35,8 og 35,9. Da sier vi at vi skal henholdsvis ikke-negativitetsbetingelser på stockout på 35,8 og ikke-negativitetsbetingelsene på lagret 35,9. Da har vi dekt, sa to siste restriksjoner. Ja, da skal vi ta oss og løse dette problemet her, og vi skal ta oss tid rett og slett og starte med et tomt regneark. Og det gjør, det er å kopiere inn dataene våre her. Ta Ctrl-C på dataene våre, så går vi inn i regnearket. Ta paste her. Så husk at vi trengte måned 0 her, så vi skal legge til den. Ta insert. Periode 0 også. Og så trenger vi en totalkolonne til slutt her. Vi skulle ha variabler for setup, for om vi klargjør det her. Setup, det var altså den vi kalte for yt. Og så må vi ha variabler for produksjonen vår. Det som vi kalte for XT, og så må vi ha variabler for salg, det vi kalte for MT. Og dette her må vi ha for alle 6 måneder, måned 1-6. Så dette her blir nå beslutningsvariablene.
Nå skal jeg ta og angi med blått her. Kan ta gå inn i solver med en gang. Optimization her. Og så kan du se at dette er variablene. Og så må vi huske på at setupen her, det var en binær variabel, så må vi legge inn som constraints, si at dette her er en binær variabel. Da har vi altså definert disse tre her, y, x og m, som beslutningsvariabler. Og vi har spesifisert at y-variabel er en binær variabel. I tillegg så trenger vi å beregne lagret vårt og stockout. Alt det. Og stockout, det har vi kalt set til. Men der skal vi altså nå ikke bruke beslutningsvariablene her, vi skal rett og slett modellere som ligninger, så det skal vi ta og gjøre litt etterpå. Dette kunne ha vært beslutningsvariabler. Det hadde ikke vært feil å ha dem som beslutningsvariabler, men vi skal altså forenkle og si at når vi vet produksjon og salg, så kan vi beregne lager, og da kan vi også beregne stockout, så vi trenger dem ikke som variabler. Da skal vi gå løs på målfunksjonen vår her. Vi skal altså beregne produksjonskostnaden vår, setup-kostnaden og så videre. Og hvis vi ser på setup-kostnaden her, så skal de ganges nå med den binærvariabelen her nede. Så vi kan beregne totale setup-kostnader her som sumprodukt av disse setup-kostnadene og den binærvariabelen y. Det blir andre ledd i målfunksjonen vår her. Her har vi sett opp kostnaden ganger med den binærvariabelen y-variabelen vår. Sånn. Det tilsvarer det leddet der. Produksjonskostnaden, hvis vi kopierer den her ned nå, ser på den her, så får vi nå enhetskostnaden ct ganger med mengden vår xt. Og det blir første leddet der. Så den summen her har vi nå beregnet der. Det er CT ganger XT. Det leddet. Sånn. Hvis vi nå kopierer ned neste her. Ja. Da må vi flytte den her ned en linjeserie. Da tar vi lagerkostnaden vår, KT, og ganger med lagervariabelen vår. Den skal vi etterpå definere her. Så den cella her blir nå det leddet der. Da har vi beregnet lagerkostnaden. Lagerkostnaden ganger med mengden av lager. Sånn. Og hvis du kopierer den ned til neste, så har vi stockoutkostnaden, som er kostnaden per enhet stockout ganger med mengden av stockout sett til her. Det blir da siste leddet. Så. Da har vi alle elementene i målfunksjonen vår. Da kan vi beregne totalkostnaden her, som rett og slett bare summen av disse tre der, eller fire leddene her. Dette blir altså totalkostnaden vår. Da kan vi markere den med rutta. Samlet kostnad eller noe sånt kan vi kalle den for. Så dette blir målfunksjonen vår. Går vi ut i objektiv her, trykker på pluss, men den skal ikke maksimeres, den skal minimeres her. Da har vi fått tatt hensyn til den. Så kommer da lagret vårt. L0 er lik 0. Og det blir her. Lager i måned 0 er 0. Og så er lagret i neste måned lik lagret i IB, altså
måned 1 så da starter vi med UB-lager forrige måned. Blir det ledet der. Pluss produksjonen. Den har vi der. Og så minus det som går ut av lagret, nemlig salget. Som der. Da ser vi altså at lagret i en måned til er lik IB-lager, som er da UB-lager måneden før. Der. Pluss det som kommer inn på lagret, minus det som går ut av lagret, salget. Og dette der har vi nå modellert som en formel i regnearket vårt, slik at den restriksjonen her blir nå automatisk tatt hensyn til i den formelen her. Så vi har på en måte definert lagret nå ved en formel i Excel. Og da slipper vi å legge dette inn som en restriksjon. Nå er den restriksjonen på en måte innebygd i den formelen der. Så da har vi modellert den som en formel rett og slett i Excel. Så kommer neste når det gjelder stockout. Så vet vi at etterbestillingene også var null. Vi hadde ingen etterbestillinger når vi begynte den her. Og så ser vi at etterbestillingen i neste måned er lik UB-etterbestilling forrige måned, altså IB-etterbestillingen, pluss etterspørselen. Den hadde vi her oppe. Der er etterspørselen. Minus det som selges. Salget vårt, og det er den cella der. Så nå har vi altså definert, sagt at stockout er lik IB-stockout, som er da UB forrige måned, pluss nye etterspørsel, minus det som eventuelt blir dekket av via salget. Sånn som det der. Og da ser jeg at hvis vi ikke selger noe som helst, så har vi plutselig en stockout på 5000, for at bestillingen var 5000. Og hvis vi nå kopierer den her bortover, så ser vi at stockouten bare øker og øker med etterspørselen, for vi har ikke solgt noe som helst, så alt blir stockout her. Og da ser vi også at stockoutkostnaden ble ganske store, 150.400 blir det i stockoutkostnaden. Men igjen, dette har vi nå definert som en formel i regnearket, slik at den restriksjonen er automatisk tatt hensyn til i Excel. Vi slipper å legge inn den i Solver. Så disse restriksjonene så langt har vi sluppet og gjort noe som helst med. De er allerede innebygd i Solver. Men den siste her, den må vi gjøre noe med. Z6 skal være lik 0. Den cella der må vi også legge inn i Solver, skal være lik 0. Så det blir en restriksjon. Så det betyr at dette blir en ny restriksjon. Da går vi på constraints. Så sier vi at den skal være lik 0. Da har vi fått angitt at stockout måned 6 skal ende i 0. Vi får ikke lov til å ha udekket etterspørsel når dette halvåret her er gått. Sånn. Og så kommer da neste kapasitetsrestriksjon vår. Og da må vi putte på en ny linje her, kaller den for faktisk kapasitet da, eller setup kapasitet kanskje. Som er da lik kapasiteten vår gange med setup-variabelen vår. Så hvis vi har setup her, så får vi en kapasitet, selvsagt. Dette blir da restriksjoner. Jeg kan markere med grønt her. Så det jeg har beregnet nå er da høyresiden på denne restriksjonen her, nemlig at kapasiteten ganger med binærvariabelen. Så høyresiden på den restriksjonen 35.7 har vi nå listet opp i den linjen her, og venstresiden er jo bare produksjonsmengden, altså den her. Da kan vi legge inn den her som en restriksjon. Vi sier altså at produksjonen,
til disse cellene der, går på constraints, add, og sier at de må være mindre eller like setup-kapasiteten. Det blir da den restriksjonen 35.7. Produksjonsmengden, sånn her, som man listet opp her, den var mindre like kapasiteten, som er avhengig av om det er setup eller ei. Og så kommer det altså to siste her. Og da sa vi at den her, at salget ikke kan være større enn etterspørselen blitt stockout. Her kunne vi erstatte den med å si at stockouten ikke fikk være negativ. Og her sa vi at salget ikke kunne være større enn produksjon pluss lager. Og den kunne vi erstatte med å si at lagret ikke skulle være negativt. Så de to siste her kan vi rett og slett legge inn en betingelse om at lager og stockout skal være ikke negative. Så i stedet for 35.8 og 35.9 så sier vi altså at stockout skal være ikke negativ og lager skal være ikke negativ. Da går vi inn i solver under constraints. For det her hjelper ikke assume non-negativ. For de er jo ikke beslutningsvariabler. Og assume non-negativ gjelder jo bare dem som er listet opp som variabler. Mens nå har vi jo ikke listet disse som variabler. Slik at assume non-negativ vil ikke dekke disse cellene her, fordi at dette her er ikke beslutningsvariabler. Og den funksjonen assume non-negativ gjelder jo bare beslutningsvariablene våre. Så dette her blir altså en ekstra ikke-negativitetsbetingelse. At disse skal være større eller lik null. Mens, som sagt, assume non-negativ, den må vi ha med her for produksjon og salg er jo vanlige kontinuerlige variabler som skal være større eller lik null. Så assume non-negativ her går altså på produksjon og salg. Binærvariabelen er jo enten 0 eller 1, så den trenger vi ikke en non-negativ betingelse for, mens produksjon og salg er vanlige kontinuerlige variabler. Og assume non-negativ sikrer at de ikke blir negative. Og nå har vi puttet på ikke-negativitetsbetingelsene for lager og stockout, og dermed har vi tatt hensyn til 35.8 og 35.9 indirekte via dem restriksjonene. Så da tror jeg faktisk at regnearket er klart. Hvis vi går her på regnearket nå og ber om solve, så får vi at vi skal ha setup i modell 1, 3 og 4, og da produserer vi for fullt, full produksjon, og vi selger hver måned nøyaktig det etterspørselen er. Det betyr at vi får ikke stockout, for vi hele tiden selger det som er etterspurt. Men i og med at vi har produsert mye mer enn det som er etterspurt, så får vi jo lager her i alle måneder, unntatt siste måned, da har vi akkurat nok til å dekke etterspørselen. Dette tallet her skal egentlig være 0, det står minus 1,8 e minus 12, så det blir en sånn 12 nuller før det kommer 1,8 her. Så dette her er da, en avrunding skal egentlig stå 0 der også. Og da får vi altså 16.000 i setup-kostnader fra seg 3 måneder med setup. Vi får produksjonskostnader på 86.500 ved at vi har produsert 10.000 i måned 1, 10.000 i måned 3 og 15.000 i måned 4. Og så får vi lagerkostnader på 3.250 for at vi har lager i hver måned her da. Og da blir altså totalkostnaden 105.750. Og det er den billigste måten å gjøre dette her på. Så da har vi løst et sånt dynamisk produksjonsplanleggingsproblem, som egentlig da er transport over tid, nemlig lager. Så vi kunne ha modellert dette her som et nettverksproblem, men jeg synes dette her var litt enklere og raskere å gjøre på. Og
når vi hadde kopiert dataen våre, så var det ikke så forferdelig mye som måtte til av formler og funksjoner her. Så. Problemet er ikke så vanskelig når vi først har fått oversikt over problemet, så er ikke regnearket så uoverkommelig som det kanskje kan virke som i begynnelsen. Så studer dette regnearket her, og forhåpentligvis så vil dere da nå se hva dette regnearket gjør, og greie å knytte formlene i regnearket til restriksjoner. Og unntaket er altså så to siste som vi har forenklet og sagt at dette kan vi erstatte med ikke-negativitetsbetingelsen for stockout, og her kan vi erstatte med ikke-negativitetsbetingelsen for lager. Så har vi forenklet disse to der med dem. Det blir egentlig disse betingelsene der da. Men da er vi faktisk ferdig for i dag. Da er vi ferdig med tilordningsproblemet, altså del C da. Så neste gang begynner vi på del D, som går på kontinuerlig lokalisering. Og vi skal faktisk gå gjennom alle eksemplene der neste uke. Det er 4 eksempler på kontinuerlig lokalisering. Men de er ganske ulike det vi har hatt så langt, så det kan være en idé å igjen være forberedt på forelesingene. Og neste gang så kommer vi helt sikkert til å bruke alle 3 timene. Men da sier vi stopp for i dag.